Hamsun er en stor kjærlighetsdikter, og erotikken er et av de helt sentrale temaene i bøkene hans. Det finnes mye enkel, spontan erotikk. Det finnes sødmefull erotikk, for eksempel i Pan, i Landstrykere, i det første møtet mellom Edvard og Louise Doppen. Men egentlig kjærlighet i Hamsuns bøker er en komplisert kjærlighet, der begjærets blindgjengeri mellom fantasiene og det virkelige. Og tydeligast kommer vel det til syne i Mysterier, der Nagel går i land i kystbyen og blir en stansa vandrer, blant annet fordi han blir forelsket i Dagny Kielland og vikler seg inn i et edderkoppnett som han ikke kommer levende ut av. Kjærligheten er hos Hamsun alltid en slik tragisk eros, fordi den er bygd opp på grunn av en veldig komplisert blanding av maktbehov og behov for trøst. Og når så mange av Hamsuns helter aldri kommer til rette med kjærligheten, så er det fordi Hamsun på samme måte som Freud først og fremst er ute etter å vise oss det kompliserte spelet mellom to mennesker som møter hverandre, som blir forelsket i hverandre, men som samtidig har alle de andre behovene som også skal tilfredsstilles.